armene igjen, da? Denne saken blir mellom oss og de gjelder. Det her er jo sånn som barn kan holde på. Det kan være alvorlig, og sen kan det være helt oskyldig. Hei. Takk for at du kunne komme på så kort varsel. Hva er det som har skjedd? Ikke så alvorlig? Nei. Nei. Bare fortell. Hvordan går det her? Var det så heldig for noen hvis dette her kom ut? Vi er nødt til å ta tak i ham før dette går enda lenger. Åh, der var du. Hvis du ser på oss på overflaten, så Går det greit? er det en del rot. Elisabeth er jo skuespiller. Skaper dramatikk omkring seg selv. Hør. Hvorfor løy du om det? Hør. Oi, oi, oi. Men hvis du ser på oss akkurat passe, så kan du si at vi egentlig har det ganske bra.